Hei, jeg heter Magnus Nord, og jeg dyslektiker, og jeg har aldri vært noe særlig glad i å skrive. Så jeg har egentlig alltid ønsket meg en sekretær, og nå har jeg endelig fått det. Gjennom en IKT-tjeneste som heter talegjenkjenning. Talegjenkjenning, det rett og slett sånn at du snakker inn i en mikrofon, og datamaskinen skriver ut det du har skrevet. Ganske fantastisk, science fiction sier noen, virkelighet det faktisk blitt i den dagen vi lever i nå. Egentlig har dette funnits i mange år. Det har vært sånn at på engelsk så har for eksempel leger i mange år brukt programmer som Dragon Natural Speaking og snakket inn kommentarer som har blitt skrevet ut etter det har blitt kontrollert senere. Så for et par år siden så kom dette her også på norsk og også tilgjengelig gjennom iPhone iOS 8. Så hvis vi titter nede på til venstre for mellomromtasten på iPhone, så har du en mikrofon. Og trykker du på den mikrofonen, ja da kan du snakke inn en beskjed på iPhone. Den varer i 30 sekunder, og så stopper den, og så må du starte den på nytt igjen. Det har jo vært fantastisk hvis du har iPhone, men nå har det også kommet en fantastisk tilsvarende tjeneste til datamaskinen. Og det kalles for stemmestyrt skriving, og du får det i gratisverktøyet, skriveprogrammet til Google Disk, det som tidligere het Google Dokumenter. La oss gå inn og se hvordan det fungerer. Her har jeg en vanlig nettleser, jeg logget inn, jeg går opp i høyre hjørne, og velger disk. Da går jeg inn på Google-disken min, og nå skal jeg opprette et nytt dokument. Da går jeg opp på toppen her, velger ny, velger Google-dokumenter. Og da skal jeg gjøre teksten bittelitt større, så dere ser hvordan dette faktisk fungerer. Da har jeg gjort den større. Da går jeg til verktøy. Og så går jeg til stemmestyrt skriving. Dere ser det står det på verktøymenyen her. Da trykker jeg på stemmestyrt skriving. Så ser vi borte til venstre at jeg får opp en mikrofon. Når jeg bruker den første gangen, så klikker jeg på den, og da spør datamaskinen om det greit at datamaskinen får bruke mikrofonen, og du sier ja til det. Her kan du velge forskjellige språk som du skal snakke inn. Så hvis du skal snakke inn på engelsk, så velger du engelsk og så videre. Men jeg skal nå se hvordan dette fungerer på norsk. Da klikker jeg. Hei! Dette en presentasjon som viser hvordan datamaskinen kjenner igjen det jeg sier. Ganske imponerende, ikke sant? At den skriver ned det jeg sier. Foreløpig så synes jeg et problem at du ikke kan si dot eller punktum. Det pleier jeg måtte skrive inn selv, og så fortsetter jeg å snakke. Jeg har i hvert fall ikke fått til enda i begynnelsen av 2016 at jeg sier punktum eller dot, og så skriver den punktumet. Så det et forbedringspotensiale, men det fremdeles et kjempebra verktøy. Til slutt, for deg som ikke klarte å få noe lyd ut av mikrofonen, hvis du går ned til høyre, så kan du trykke høyreklikket på høytaleren, og så velger du innspillingsenheter. Og der kan du gå inn og velge den mikrofonen du ønsker å bruke. Og hvis jeg ville bruke denne mikrofonen, så trykker jeg bruk som standard og OK. Så har jeg valgt den mikrofonen som automatisk vil bli brukt når jeg spiller inn. Det selvfølgelig sånn at jo bedre mikrofon du har, jo bedre rettskrivinga i forhold til at Google kjenner igjen det du sier. Lykke til med din sekretær, jeg elsker min.